finnes det noen i Norge som du hadde blitt starstruck av å se eller møte? Mange. Hvem da? Hei, velkommen til Retrospill. Hei. Vi spiller mer Super Mario 64, og i forrige episode så sølte jeg noe forferdelig her. Ja. Også sølte jeg litt på det nydelige maleriet som jeg holder på, som jeg har brukt. Som jeg har brukt flere år på å male. Ja, da må du kjeppe deg. Ja. Dette her er meg og mine boys! Jeg har aldri hørt den sangen før. Jeg har bare hørt andre som har synger. Så jeg skal tvangsette den på nå, sånn at du har hørt den? Nei, jeg vil aldri høre den. Jeg vil aldri høre den. Jeg har bare hørt andre folk som har... Meg og mine boys! Dette er meg og mine boys. Fortell hvem det er. Her er Morten. Morten har begynt å tegne her. Det er din beste venn. Ja, vi har kjent hverandre siden barnehagen. Jeg har laget en video sammen med Morten. Der vi har drukket oss skikkelig drita og spille GTA. Og så er det Theo her som jeg har tegnet. Theo er den eneste her som er naken. Theo er veldig ofte naken. Theo er naken hele tiden. Ja, Theo har faktisk også laget video med. Så den kan du også gå og sjekke ut etterpå. Jeg husker ikke helt hvor du skal gå hen, men... Banen er det ikke så... Det er så lenge siden jeg har spilt denne banen. Du kan ikke bruke 3 episoder på en bane. På en bane? Vent, hvis jeg dør nå... Så går vi på en annen bane. Altså, herregud! Vi går på en annen bane. Seriøst, dette gidder jeg ikke mer. Hvilken bane skal vi ta? Hva har du lyst til å se? Sommer. Jeg lurer på om jeg kanskje kan åpne døra her oppe nå. Nei, jeg må ha 50 stjerne. Jeg må ha 50 stjerne, men det skal vi klare. Åh, men det er det som er så dumt at ikke du fikk fullført den andre banen. Ja. Hva er det? Nei, du skal sette på sangen! Nei! Nå tvangsfôrer jeg deg med den sangen. Men den var akkurat sånn jeg forventet den kom til å være. Ja, i forrige episode snakket vi om Marcus og Martinus. Ja. Er det Marcus og Martinus? Nei, det er ung Ferrari. Ja. Theo har gått i klasse med ung Ferrari. Nei, men vi snakket om Marcus og Martinus forrige episode, og jeg lurer på... Fordi da sa jo jeg at jeg hadde lyst til å bli kjendis når jeg var på den alderen. Og skulle ønske at jeg liksom ble det. Men jeg er jo takknemlig for at jeg ikke ble det. For jeg er takknemlig for å ha levd uten å ha på en måte blitt fortalt hva jeg skal gjøre hele tiden av voksne. Som er sånn, du må oppføre deg sånn, du må si det i media, du må... Ditt og datten. Altså, jobba egentlig, basically, fra... Nei, jeg bomma! Men kunne du tenke deg det når du var liten? Å bli kjendis? Ja. Altså, jeg ville egentlig... Nei, eller... Jo, selvfølgelig. Altså, sånn... Jeg tror heller jeg hadde bare lyst til å lage ting, og bli liksom kjent for ting jeg har lagd. Som film og sånn? Ja. Altså, i Norge, hvis du er kjendis i Norge, så er du jo egentlig ikke kjendis. Du kan jo gå på gata uten å liksom gå rundt med bodyguarder. Altså, til og med... Men fortsatt så er det jo sånn at folk ser deg og tenker sånn... Og så tør de ikke å gjøre noe på en måte annet med det, hvis du skjønner. Det er jo sånn, i Norge så ser man en kjendis og sier «Nei, jeg kjenner ikke den personen, og jeg skal ikke gå bort». Men jeg tror kanskje de ser at det er sånn «Ok, nå er det en person som ser meg, som jeg ser at de kjenner meg igjen». Tror du det? Ja. Ja, noen kanskje, men sånn... Jeg vet ikke, finnes det noen i Norge som du hadde blitt starstruck av å se, eller møte? Mange. Hvem da? Nettopp. Tore Sagen. Tore Sagen? Ja. Når jeg møtte Bjarte Kjøstheim, når... Ja, for du jobber jo på Julekongen. Når jeg jobber på Julekongen, ja, så var jeg litt starstruck. Du var, men... Men jeg blir jo starstruck når det er kjendiser, men så er det jo på en måte... Det er jo ikke så sykt spesielt. Jeg var jo på sånn... Disney Masterclass. Ja, herregud! Og så Moana, eller Vaiana heter han i Europa. Skal jeg si det hvorfor han heter Vaiana og ikke Moana? Det er trademarket i Europa. Så i hele Europa så måtte de kalle filmen for Vaiana i stedet for. Det er så spesielt. Ja, og det som er enda mer spesielt er at de har jo tydeligvis spilt inn dialogen 2 ganger, for hun hette Vaiana i den europa. Jeg har ikke sett den amerikanske, men jeg regner med hun hette Moana. Ja, selvfølgelig når de har det på engelsk, selvfølgelig. Som er, det er en skikkelig... Ja, for i de fleste land så skjønner man jo engelsk, ja. Shit! Men det er en sykt bra film forresten.
Ja, det, den likte jeg skikkelig godt. Ja, fordi du så filmen, ja. Ja, altså, men det jeg skulle si var at da var jo faen med regissjøren av filmen der. Ja. Da ble jeg faktisk ble litt starstruck. Men ble starstruck fordi det er sånn, de har regissert masse annet, eller fordi de var der og fordi de har regissert min yndlingslistende film, Vessel Mus. Særlig? Ja, og din yndlingsfilm, den lille havfruen. Åh, var... hvorfor inviterte du meg ikke med på det? Men det skjønner jeg at man blir starstruck da. Men ikke at du vet hvordan de ser. Nei, men jo, liksom, jo, men altså De har på en måte gjort det og det som jeg har satt så pris på. Ja, det er akkurat det. Og så i tillegg så jeg har jo sett en god del intervjuer med de og sånn. Ja. Navnene, de husker jeg jo ikke. Det var ikke sånn, men en gang jeg så navnene så var det sånn, ja, det er noe vet, som er kjent liksom. Med de, men på en måte jeg vet ikke hvem de er. Og så jeg de. Mm. Og da var det sånn, shit, jeg har jo sett masse intervjuer. Seier? Og, ja, jeg har jo sett mye, sånn, jeg har jo sett masse bakgrunnsmateriale av type filmer og sånn. Aha, nice. For det er liksom det der, at dette er en person som har, har berørt meg. Ja, har vært viktig, altså, ja, vært viktig for min, din barndom, ja, og mitt liv, ja. Mm. Så det er sånne folk blir jeg jo starstruck av, ja. Hvis det er seriøst. Men jeg blir noe mer starstruck av det. Men det er liksom det der at det er ikke det at jeg egentlig blir så starstruck, men det er at man skvetter litt når man ser et fjes som er sånn. Kjent. Fordi man tenker at man kjenner personen, og så er det sånn, hvor har jeg den personen fra? Mm. Og så, åh, det er jo han! Han er fra TV! Tror du, av de få som sitter og ser på disse videoene her, tror du noen kan bli starstruck av å se oss? Det hadde vært så kult! Så jeg hadde blitt super starstruck hvis jeg hadde møtt liksom Rhett & Link, eller liksom Game Grumps. Ja, det hadde faktisk jeg. Men det, ja, det hadde jeg. Ja. Nei, men hvis du ser oss på gata, så bare... Si hei! Ja, si hei, ja. Okay. Si hei, si hei. Jeg ser på retrospill, og jeg er en retrospiller, må du si. Nei! Jo, for nå kaller vi... Er det offisielt? Ja, nå kaller vi barna våre for retrospillere. Barna våre? Nei! Nei. Det er det rareste når man har... Nei! Åh, rævhål. I neste episode så skal vi... Her har vi spilt så mye allerede. Ja. I neste episode så skal vi få alle de røde myntene. Har vi ikke vært her før egentlig, for lenge siden? Jo, i en tidligere episode. Jo, vi har det, men vi har ikke gjort... Sykt kjedelig for de som ser på. Ja, men dette er en gøy bane. Dette her er seriøst min yndlingsbane på alle Mario 3D-spill. Ever. Ever. Men tusen hjertelig takk for at du så på hvis du har lyst til å være en retrospiller. Nei. Sånn som... Bli en retrospiller du også. Trykk abonner. Lik og del. Spre denne videoen til alle du kjenner. Si sånn, jeg har funnet en dritbra YouTube-kanal. De spiller alle spillene som jeg liker, og de er skikkelig rare, men de... Men hvis ikke du liker spill, så kan du si de er morsomme. Tusen takk for at du så på. Ses neste gang. Nei, jeg sølte.